Og ljósi av tog at Guds år, enn ta Nya testamentet, sier 4 ferir at ekta maveren høvur ekta konar. Ta vid det var trontene. Efesus 5, 24, Kolosse brev 3, 18, 4 Petrus brev 3, 8-6, og 4 Korint 11, 3, læra til at ikke bare ekta maveren, men maveren høvur, han høvur ekta konar. Og hva merker det så? Det spyr jeg, hva merker det? Det må tolkas, sier de. Ja, de som snakker om å tolka, det de som ikke tåler Bibelen grøy og tale. Og i tog samband at det stender at maveren høvur ekta konar, så stender det til ekta konar. Vi undergjevet til kun sjálvar for tikkar ekta og ekta månen. Tog at ekta maveren høvur ekta konar. Så til at hun skal være undergiven, til at han renner høvur, hva hever så høvurskaper vi a gjerra? Jo, til hever vi myndeløyga a gjerra. Og hva gjer man for en myndeløyga? Jo, man gjever seg under tann myndeløygan. Tog stendet hun skal gjøre seg under sunn mann, til han renner høvur. Hva merker det så at han renner høvur? Han renner boss. Og i 4 Timotheus, eller Sonja Timotheus 5:8 stendur at om ein kvør forsyrger ikkje sunnen egno, ta han vergen og vantrykvande, og hever avnokta trunna. Han. Så maveren forsyrgjaren. Og Titus 2:4 stendur at giftar ektakoner skulle være passarar vi hus, til å være heima, og passa sunne bøten og heime til tarra plass. Til som bøver i røyren. En mamma som er i bøten som under, jeg var ikke kvært, 18 år, henne øyneste plass heima vi hus, når han ikke anna gjerra. Og det tåler ønsken kone av hjørne høyre talen om det. Det tåler det ikke. Det blir svekkere hvis du nevner det. Det er for å kauke ut av mun. Så snakker de om kjønnsdiskriminering. Og i ljøsen av øtlens nær som jeg har fortalt det kunne, og til vite det vel at jeg siterer det så rævlig ofte, at det stender i Nya testamentet. Guds år. Gud sier det her. Guds år lærer det her. At maveren høtte. Kona skal være undergiven som mann, til han renner høvur. Så tog hever høvurskap vi myndeløyga gjerra. Han forsyrgjare, han plåster hjemme vi hus. Hvordan må vi så fyrir halvdakken fyrir kjønnsdiskriminering? Jeg sier, øynasta kjønnsdiskriminering som jeg suttje, det ta en kona som skiller seg fra sin mann, slær seg sammen ved staten, knekka sin mann. Det øynasta kjønnsdiskriminering jeg også. Og henne suttje rettelig ofte, at har vi opplevd på mitt egna, og på mitt egna kropp, tverrferier. Mer enn det. Tog at fer en kona og en mann som vet at han bossor, så snakker han om omkring familjeoppgjevar, om at jeg har bøylagt en fond torsdagen klokken 11, nå skal du komme om han her. Og du har ikke spurt etter. Og så vil du halve over inn her, så sitter du i for øynene og kanskje 2 med folkene som og så stendet du ansomadler og skal berges ved trøyfolk. Tunna konen og sier bare et lag trøy. De tropper seg sammen. Lard rauthødd, du varst. Psykolog noshødd. Og rauthødd og pedagoger og ditt og datten. Alle tremannskaper stendet der i møte. Og de fikk det inntil du, ja, endamal at du skal knekkast. Du skal knekkast. Når menneskene har kopp og ætlene høtt jo det. Tog han ikke skiløy. Kjønnsdiskriminering ta i konan slær seg sammen ved staten knekka mannen. Det det øyneste kjønnsdiskriminering jeg ser. Tog at om en kone heima, jeg vet om det, ta øyrene være. En gift kone som øy bøtt som rundt 18 år, hun øyre var heima. Bøtten jeg har bruk for henne. De har bruk for sin der mamma. Jeg har sagt det før, jeg glad for at jeg vokser opp av en pedagogan til å gå iver.
Jag växte upp hemma gängande du varst hemma alltså ja, jag var hemma gängande men du varst som smådrang så att jag hemma gängande mamma. Ja, inntil var 14-15 år arbeidet hun omgående ute. Ikke om det. Hva gjør det? Hun, ja, men åtte tro på det. Hun har et heimapassa. Er du ikke forstidler med min oppvokster hvis ikke mamma var heima da man kom heim i skola? Køyra bokvalt. Og det kunne ikke trette hvor pedagoger erstatte øyne mamma. Tuttar har ikke kærløgene å gjøre baden. Baden er bruk for kærløgene. Og en rettløying og kærløyga, men vi er en støyvløyga øysene. Men kærløyga 18-4, baden føler det. Det er fært ikke fra, det lukker mye hvordan pedagoger du hever. Og han sa, hvordan langt tar læra Freud og darwinisme og hva var det? Og Nietzsche, og allan træmannskap. Samfellet det bygger av liggen og træmannskap. Og så fyrir alt av heisen. Familien færre av knaurannon. Det henger ikke saman. Det ikke loimager saman. Og folk tåler ikke høyre det. Folk tåler ikke høyre det. Og stemmer du og for at du spiller dem disse ramsene her, så det bare, jeg vet ikke hvordan det skulle forholde seg til den, altså. De vet vel hva det kommer fra. De vet vel at det som var for 30-40 år siden, at det var overalt, i en kamp. Og så spør man, ja, altså, hva sikkert han høyde, altså, hikk 40 år etter tøyene, hvordan jeg skiltes da? Ja, mittelen 3-5%. Hvordan jeg skiljes det det? Ikke kommet opp i møte igjen i helt? Ja, det er frukten av til snær. Frukten av man vil leisgive heimagengande mammena, til det familjen er færne sår. Kom jeg til Guds år. Kom jeg til Guds år. Og færre ikke sår, i Jesu navn.